Vi skal nå spille en vals av Anders Sørensen som heter Den ubemerkte. Det er jo absolutt den mest kjente av hans gamle komposisjoner. Jeg vet ikke, til og med her i Trøndelag, Sørensens vals er kjent. Det var i hvert fall det jeg vokste opp med. Det var Sørensens vals og Brynhildsens Selters, var det ikke det? Det var liksom det som var navnet på merkevarene den gangen. Men i hvert fall, Sørensens vals, det er jo en av de virkelig godt kjente valsene, og kanskje det var den mest spilte valsen, i hvert fall langt ut på 1900-tallet, tror jeg. Og den holder seg bra, så da skal vi spille. Skal jeg fortelle historien, men har vi tid til det? Ja. Ja, altså jeg har jo spilt med mye folkemusiker, og du husker jo sist jeg var her med Knut Bu nå, at vi prater kanskje like mye som vi spiller, så derfor skal jeg fortelle litt om den der ubemerkte, og for han fikk det navnet, for eksempel. Og dette er en historie jeg har fått fra Jon Ole Morken fra Åren, så jeg nevnte de gode kildene og at de ikke stjert historien, jeg kan referere til kilder. Anders Sørensen, han spilte jo for både høg og låg, for å si det sånn. Han spilte blant annet for den tyske keiseren, og han spilte for kong Oskar. Og når kong Oskar den andre skulle oppover Østerdalen på kroningsferd, så hadde han laget en vals som han ville tilegne denne her kong Oskar på kroningsferden, og kalte valsen kroningsvalsen. Og den ble spilt, men Sørensen ble så frustrert, for hverken kong Oskar eller noen av publikummet, absolutt ingen hadde lagt merke til denne her valsen der. Så derfor så døpte han om senere til den ubemerkte. Han gikk altså ubemerket hen, for å si det sånn.